kjekt å ha, kjekt å ha. Ikke kast det, du får nok bruk for en vakker dag. Her er den første gitaren jeg lagde på sløyden. Det må være 61. Det å få seg en elgitar, det var liksom ikke noe du bare kunne stikke ned og kjøpe. Så jeg begynte på sløyden og lagde denne kroppen. Jeg tegnet den selv, tenkte sånn skulle det se ut. Det der var de sponplate med finer på toppen. Granfiner, trelags. Og så lagde jeg en hals som ikke gikk an å bruke. Så den lå der, denne kroppen, da, i flere, ja, flere år. Ikke så mange egentlig. Så fikk jeg tak i etter hvert en løs hals, Ibanez hals, som jeg da sagde til og monterte. Satte på mikrofoner. Her er det volym og bassdiskant for hver mikrofon. Og så er det kompressor limiter som er montert inn med on og off og bryter. Og så ble det plutselig spillbar. Oh, ja. Det er ikke særlig musikk å få ut av før man kommer til en ledning og stemmer noe på skiftet strenger og gjør ting med. Men den virker. Kjekt å ha, kjekt å ha.